Øystein Aarseth, som drev platebutikken Helvete, ble drept i august i fjor, var 19-åringen en av dem som politiet snakket med om saken. Tre uker senere tilsto han at han sto bak drapet på Lillehammer i 1992. Hvis juryen finner det bevist at 19-åringen bestemte seg for å drepe Magne Andreassen før de kom til parken, kan han bli dømt for overlagt drap. Strafferammen for det er 21 års fengsel. Finner juryen derimot at drapet ikke var planlagt og ble begått i affekt, kan det bety langt færre års fengselsstraff for 19-åringen. Dom i saken faller på fredag. I Lillehammer-drapet i dag. Ja, i Eidsivating lagmannsrett er en 19 år gammel mann funnet skyldig i overlagt drap på Magne Andreassen i OL-parken på Lillehammer i august 1992. Mannen ble også kjent skyldig i å ha satt fyr på Holmenkollen kapell to dager etterpå. Og det kjente kapellet brant ned til grunnen. Til 14 års fengsel for overlagt drap på Magne Andreassen i OL-parken i Lillehammer i august 1992. Dommen var den samme som aktor hadde bedt om. 19-åringen ble også dømt for å ha satt fyr på Holmenkollen kapell sammen med to venner fra det såkalte satanistmiljøet. Mannen valgte å vedta dommen på stedet. Abonnenten i Tillat Segård kirke i Snertingdal i går brant ned til grunnen. Folk fra kriminalpolitisentralen har i dag vært på branntomten og leder arbeidet med å finne årsaken til denne brannen. Segård kirke var over 200 år gammel, og store verdier gikk tapt i brannen i går.